Det er 112 spillere igjen av årets main event, og det betyr en ting. Det er en av de personene som igjen nå som ikke kommer seg I penga. Det betyr bobletid. Vi kommer til å holde dere oppdatert her fra sidebordene når det skjer ting. Det I hvert fall slik at vi begynner å nærme oss slutten av dette levelet. Snaue 10 minutter igjen. Litt usikker på hvor lang tid det kommer til å ta, men vi har jo vært borte I situasjoner tidligere hvor det tar veldig lang tid før denne bobla her faktisk brekker.